gammel punklåt fra England. En av dere som liker punk, kanskje? Det ikke vi. Punk, punk. Det var en sjanger fra 70-tallet. Oh. Faen, jeg ingen her som født på 60-tallet, kanskje? Kanskje liker punk? Trapp nå, men. Mykje gammelt folk her, vet du. Hjert sliker du. Nei. Take my load. Til dem som skal spille etterpå, som Hellbillies. Det blir kult. Har Hellbillies kommet, egentlig? Ja, jeg har skitt dem. Oh, cool. Og dra og klimpere på den her pedalstilen sin. Vi skal! Vi skal! Vi skal! Vi skal!
Panzerfist, ich bin ein Soldat. Panzerfist, Panzerfist,